Hvilken spiller på landslaget har du mest trua på i dag? Alle sammen, det er flott. Hvis du gir mikrofon til... Hvilken spiller på årganger må vi se opp for i dag? Alle som har drukket mellom 1 og 23, tror jeg blir bra i dag. Det høres veldig, veldig bra ut. Da ønsker vi trenerne og lagene lykke til! Landsvika stiller med følgende lag. Nummer 1, Steffen Vanvik. Nummer 24, Anders Asbjørn Slett. Nummer 23, Ole Kristian Indegård. Nummer 46, Tom Erik Sandnes. Nummer 3, Benjamin Ysland. Nummer 13, Øyvind Grønningen. Nummer 11, Tom Erik Nystrøm. Nummer 16, Thomas Kristensen. Nummer 14, Tommy Sterten. Nummer 9, Eirik Innergård. Og nummer 22, Erlend Marius Veland. Årgangen starter med følgende lag. Nummer 12, Abdul Mohammed. Nummer 2, Eirik Torro. Nummer 15, Øyvind Halvorsen. Nummer 4, Trygve Øyasæter. Nummer 3, Eilif Langdrød. Nummer 11, Åge Andersen. Nummer 13, Stian Sundli. Nummer 10, Daniel Lorentzen. Nummer 17, Øyvind Henningsen. Nummer 5, John Rex Rekstad. Og nummer 18, Jonas Holbu. Vi ønsker begge lagene lykke til. Landsvika opp i 1-0! Skåring med nummer 10! Thomas Kristensen! Årgang er redusert til 1-1. Skåring med nummer 5, Jon Rex Rekstad. Målskårer Tommy Sterten ble byttet direkte ut fordi han skal til Syden. Vi ønsker en god tur til Magaluf. Kurt!
sammen da, gutta! Gå, gutta!